Følg oppfordringen fra Wycliffe-showen og ring inn på 820-44-110 og bidra med 200 kroner. Og som sagt, det er lov å ringe mange ganger. På scenen står neste band klare, mine damer og herrer, A1! Your breathing when sleep doesn't come. I can't help pretending you'd be home. I can't face the future. No.